Nå skal vi lære om termofysikkens første hovedsetning. Og den handler om hva som skal til for å endre den indre energien i et system. Det som skal til, eller det som kan endre den indre energien, er enten varme, det termisk energi, eller arbeid, som er mekanisk energi. Arbeid er den energien som en kraft overføre. Så det skriver vi. Vi skriver det som en formel. Delta U, den greske bokstaven delta. Delta U er lik W pluss Q. Og det delta-tegnet betyr det er endring. Så delta U det er endringen i indre energi. Og den kan være positiv eller negativ. W og Q. De er positive når det er energi som føres inn i systemet, og de er negative når det er energi som går ut av systemet. På side 204 har vi et eksempel med en gassmengde som er innestengt i en sylinder. Så tegner jeg et stempel, og så sier vi at gassen får tilført en varme på 7,6 kilojoule. Q er lik 7,6 kilojoule. Og det er positivt. Det er varme som blir tilført til gassen. Da øker temperaturen i gassen, og gassen gjør et arbeid på 4,4 kilojoule ved at stempelet blir skjøvet et stykke utover. Så stempelet blir skjøvet et stykke utover, og det utfører da et arbeid på 4,4 joule. Det er kilojoule. Og det er altså gassen, vi har gassen inn i sylinderen, og det er gassen som utfører det arbeidet. Det er altså arbeid som gassen, det er energi som, eller arbeid som gassen overfører til omgivelsene. Så det er energi som blir tapt ut av systemet. Med andre ord så må vi bruke et minustegn her. Det blir mindre energi i gassen av at stempelet blir skjøvet ut. Så lurer vi på hvor mye stiger eller minker den indre energien i gassen. Altså hva er egentlig endringen i en indre energi? Delta U, endring i indre energi. Da skriver vi at delta U er lik Q pluss W, og her er Q 7,6 kilojoule, og W er minus 4,4 kilojoule. Og da får vi 3,2 kilojoule. Så den indre energien i gassen øker gjennom denne prosessen. Da skal vi se på de to typene energi som kan endre den indre energien. Først, vi begynner med arbeid, og så tar vi varme etterpå. Skal vi se først på volumarbeid. Vi tenker en gassmengde som har et konstant trykk, og den gjennomgår en volumendring som vi kaller delta V, en endring i volum. Og da gjør den et arbeid W på omgivelsene. Og formen for det arbeidet, det er W er lik minus P gange delta V. Her må jeg bare poengtere eller gjøre oppmerksom på at i boka så er det ikke noe minustegn. Der står det W er lik P delta V. Og grunnen til at jeg bruker et minustegn her, det er for da følger vi regelen fra forrige slide, hvor vi sa at arbeidet W er positivt når det er arbeid som fører energi inn i systemet. Og i dette tilfellet så ser vi at W er positiv hvis delta V er negativ. Altså W er motsatt tegn av delta V. Og delta V er negativ, det betyr at gassvolumet blir mindre. Og når gassvolumet blir mindre, da betyr det at man har en kraft som skyver inn mot gassvolumet. Vi har altså
Det blir påført da et arbeid, eller det blir overført et arbeid til gassen. Og dermed er W positiv. Vi kan se på eksempel side 205. Da har vi en ballong. Som inneholder 20 kubikkmeter med luft. Og trykket er 101 kilopascal. 101 kilopascal, det er 101 ganger 10 i tredje pascal. Og 101, det er ca. 10 i andre, det blir altså 10 andre ganger 10 i tredje pascal. Det er altså ca. Eller det er 10 i femte pascal, altså 1 bar. Så det er atmosfærisk trykk. Lufta i ballongen blir varmet opp slik at volumet øker med 5,4 kubikkmeter. Vi har altså en endring av volumet på 5,4 kubikkmeter. Hvor mye av den tilførte energien går med til arbeid på omgivelsene? Vi har altså en ballong. Eller ballongen ser jo egentlig mer sånn her ut. Og den blir større. Så volumet har økt, og da betyr det at gassen, eller lufta der inne, har overført energi til omgivelsene. Vi får altså en tap av energi, så vi får et negativt. En verdi av W som blir negativ. Vi bruker formelen vi hadde. W er lik minus P ganger delta V. Det blir altså minus 101 10 i tredje ganger 5,4. Og det blir da 5,5 10 i femte. 5,5 10 i femte. Og enheten, vi har brukt S-enheter. Kubikkmeter er S-enheten for volum. Og pascal er S-enheten. Det her var altså i pascal, og her var det i kubikkmeter. Pascal er S-enheten for trykk. Og da får vi har regnet på et arbeid som er en form for energi. Så da har vi S-enheten for energi som er joule. 5,5 10 i femte joule.